minn meg på at jeg startet denne her greien. Det er nytt. Vi er ikke vant til dette livet, vet du. Yes, ja, men da er vi i gang. Da kan vi gå tilbake en side. Ok, vi snakker om IB110 informasjonsteknologi. Litt om foreleseren. Alt dette ligger på nett forresten. Mange temaer. Og vår jobb, det er også å organisere disse temaene her på en fornuftig måte. Og det er det vi skal gjøre her. Alt dette skal vi gjennom. Vi skal snakke om formalisering. Vi skal snakke om personvern og om vi kan lage intelligente datamaskiner. Et viktig tema er usability, brukervennlighet. Dette skal vi ikke snakke om, software engineering. Men selvfølgelig skal vi være innom web og e-post og hele greia. Vi skal snakke om en del temaer, nye temaer som long tail, web services, store datastemmer for bedrifter, cloud computing og crowdsourcing. Så vi skal innom masse forskjellige temaer, men forsøke å sette det i system. Så vi skal beskrive hvert tema, sette det inn i en større sammenheng. Og vi skal ikke gå så veldig dypt. Det kan vi selvfølgelig ikke gjøre med så mange temaer. Men vi skal forsøke å få en oversikt. Og det er hver nyttig. Bare du har hørt et ord en gang før, kommer på intervju og så spør du meg et eller annet. Ja, ja, nei, det har vi hatt. Jeg tok dette her årsstudiet mitt. Så det var greit å vite om temaet, så må man heller løpe hjem og lese om det, slik at man vet litt mer om det den dagen man blir ansatt. Men ideen vår er å få et breddesyn på teknologien. Målsetting med kurset. Vi skal forstå hva IT er for noe. Vi skal se på mulighetene, men også begrensningene. For det er viktig, fordi at de smarte applikasjonene de ligger mellom de to her. Vi skal kunne oppdage nye forretningsideer basert på IT. Og så at IT gir oss en åpning til å tenke nytt. Tenke helt nye radikale løsninger. Jeg er ute i industrien, så akkurat det. Så kan man si, ja, den måten er veldig grei, men det var den dere gjorde det tidligere. Nå er det nye muligheter. Så overbevise folk om at det går an å gjøre ting på andre måter. Og selvfølgelig er i internett og web et veldig viktig grunnlag for å få til alt det her. Vi skal se på samfunnet og de organisasjonene som skal anvende systemet. For det er klart at vi lager et datasystem. Her, et system. Men det skal brukes av det vi kaller brukerne her. Og det skal inngå i et større samfunn. Og alt må passe ihop for at det skal virke. Du kan lage et fantastisk system. En lagsystem som virker veldig godt mot de kundegruppen du har. Men så kommer lover og regler så du ikke får lov til å sette i gang det her. Du har ikke lov til å registrere persondata eller et eller annet sånt. Så alt her må klaffe for at vi skal kunne lage et IT-system. Så god forståelse av organisasjoner er viktig her. IT i dag, dramatisk innflytelse på alt. Jobb, fritid, hele samfunnet. Det vet vi. Og nå er det selvfølgelig det er litt lett for oss som er midt inne i en sånn IT-revolusjon og snakker om hvor viktig IT er. Hvis vi levde på 1850 og den industrielle revolusjonen kom, så ville vi sikkert snakke om hvor viktig den var. Men ser vi bakover, er det her sannsynligvis den teknologien som har størst innflytelse på samfunnet til enhver tid. Ja, en liten ting. Vi har et kamera her. Det filmer meg, men ikke dere. Og jeg har mikrofon, så hvis dere stiller spørsmål, så slipper dere å få de med på kamera. Da må jeg bare huske å gjenta det dere spør om, så de kommer med på videoen. Så jeg ser gjerne dere stiller spørsmål, for dette er ikke en sånn fasitsvarkurs. Og dere kan ha rett dere også, og det kan være andre synsvinkler på ting. Så for all del,
stille spørsmål, og som rektor sa på åpningstalen, være kritisk. For 10 000 år siden så hadde vi et fysisk samfunn. Skulle du ta med en PC hit, kunne du ikke bruke noe som helst, selv om du hadde fikset dette her med strøm og sånne ting. Mykje bedre med en øks. Det var et redskap du kunne bruke. Kan du ikke bruke PC-en, hvorfor det? Det er ikke noe skriftspråk. Sant. Du har ikke noe å bruke det til. Så gikk det 10 000 år, og da har det skjedd mye. Det fysiske samfunnet utviklet seg. Sant? Vi har bygd byer, transportmidler. Så på den fysiske siden har det skjedd mye. Men samtidig så har vi bygd opp det jeg kaller et virtuelt samfunn. Altså det er samfunn som ikke består av fysiske begreper, men av virtuelle begreper. Og det kan være sånne ting som skriftspråk. Vel, en gang i tiden så måtte de skrive på leirtavler. I dag bruker vi papir eller data, men det er ikke fysisk. Leirtavl er, og det er veldig viktig å innse, det er bare et valg de gjorde en gang i tiden. Så når papiret kom, så sa vi, oi, det er mer praktisk å skrive bøker på papir enn på leirtavler. Og når dataen kom, så flytter vi det fra papiret til dataen, og plutselig så er det ikke noe fysisk lenger. Så det fysiske var en tilfeldighet her, det var noe vi valgte. Et annet eksempel vi skal se på pengesedler. Det er penger som sedler og mynter, det er også bare et valg vi har gjort. Og vi kan fint klare oss med å flytte det over til andre representasjonsformer. Og det som skjer i dag er digitale. Og når det blir digitalt, så blir det et fett om det ligger på et kort eller på mobil. Hva du betaler med, det blir en tilfeldighet. Så vi fikk skriftspråk, tallregnekunst, penger, boktrykkerkunst, lov og regler, lagerstyring, skipspapirer. Vi bygde opp et virtuelt samfunn. Og selvfølgelig ikke noe klart skille mellom det fysiske og virtuelle. Vi innvev i hverandre. Men vi skal forsøke oss å skille de av, for det gjør det litt lettere å forstå. Når vi ser på en bok, kan vi si, jaha, her har vi en bok. Egentlig er det her to ting. Det er den virtuelle boken, altså egentlig teksten. Og så er det tilfeldigvis så valgte vi å kjøpe denne her med en papirleser. Vi kunne jo selvfølgelig laste den ned og vise den på en PC eller på mobiltelefon som et alternativ. Så papiret, det er noe som vi har tilfeldigvis valgt å bruke og skrive boken på. Mens det som er viktig, det er selve boken. Så det her er to ting. Papir og bok. Symbolene. Det interessante er at det virtuelle blir viktigst. Bjørnson, hvis vi leser han, det gjør vi kanskje ikke, men vi mulig måtte lese han på skolen, så skrev han mye om sånne storbønder. Sånn. For den gangen, når han levde på slutten av 1800- begynnelsen av 1900-tallet, så var det å eie en stor gård, det var en maktposisjon. I dag er det ingen som vet hvem som eier gård lenger. Så kom en tid det var viktig å eie fabrikkene. Det er ganske uinteressant. Apple lager jo nesten ingenting selv. Likevel er det en stor aktør med å selge fysiske produkter. Så de har noe sånn Foxconn nede i Thailand og andre steder som lager komponentene og utstyr for seg. Sammen med Cisco, stor dataleverandør av nettverksdeler. De har noen få fabrikker selv, resten er outsourcer. Så det å eie fabrikken blir ikke lenger viktig. Det som er viktig i dag, det er for eksempel eie merkevarer. Sånn at eier du Apple, merkenavnet, så kan du lage produktene hvor du vil. Markedsføring blir viktig, design og ingeniering blir viktig, forskning blir viktig, media er viktig, bank og forsikring. Så maktfaktorene i vårt samfunn i 2013, det er ikke de fysiske delene, de virtuelle delene. Ulstein her ute lager skil, men de selger også skipstegninger. Men de tjener mye mer på å selge skipstegninger enn på å selge skip. Google kjøpte Motorola her for kort tid siden. Betalte 100 milliarder kroner. Hvorfor det? For at Google skulle kunne lage mobiltelefoner? Tja, kanskje. Men Motorola har 20 000 patenter når det gjelder mobilteknologi. De var tidlig ute. Når Google nå slåss med alle de andre,
Apple og Samsung, så er det her ammunisjon i de rettssakene. Så de kjøper en butikk for å få tilgang til patentene. Problemet i USA, du kan patentere absolutt alt, sant? Vi har hørt at Apple, sant, har på iPaden sin en sånn slide to unlock, den er patentert. Det er amerikansk patentgalskap. Men det er klart, disse bedriftene må leve med det, og da må de ha det her. Så det virtuelle er viktigst. Her har vi listet opp alle banebrytende generelle teknologier gjennom historien. Hjulet, brons og jern, plog, seilskip, trykkekunst. Og her kommer datamaskinen inn. Internett, web. Det neste er kanskje bioteknologi, nanoteknologi. Lean-produksjon, snakker alle om nå. Kan vi like å flytte opp hit? For å få til det, så må vi bruke datamaskinen. Det er det blant annet skal snakke med på Innovasjon Norge litt senere i dag. Hvordan vi kan få til lean-produksjon. Jeg kommer helt sikkert til å bruke som eksempel i forhold til det som heter dette. Datamaskinen tar seg av det virtuelle, det symboliske, gjennom på tre måter. En, automatisering. Vi lager programmer som gjør jobben automatisk. Og skal norske bedrifter konkurrere med bedrifter i lavkostland, så blir dette viktig. Vi må få ned den andelen som utgjør lønn. Bruke avanserte maskiner. Programmere de smart og automatisere. Jeg pleier å si, kunnskapen i bedriften skal inn i datasystemet, for da kan vi gjenta det hele tiden. Så kan vi fjerne mellommenn. Og det gjør vi selvfølgelig når dere bruker internettbank. Ingen bankfunksjonær i nærheten. Kjøper billetter på nett. Ingen reisebyråansatt. Og så kan vi endre representasjonsformene, det vil si bøker utgis ikke på papir, de utgis som e-bøker. Penger kommer digitalt. Musikk streames i stedet for på plater. Det gir en enorm effektivisering. Og da kan vi se at IT erobrer verden. Dramatiske endringer. Og det, for det er en generell teknologi, så det er ikke endring der borte eller der, men endring overalt. Automatisering, moderne bilfabrikker, hva man ser? Jo, roboter, ikke folk. Og jeg vet om flere jobber sammen med flere bedrifter lokalt, som ønsker å bruke roboter i større grad. Til alt det tunge, slitsomme fysiske arbeidet. Da kan man ansette en polakk til 30 kroner timen. Man kan ansette en kineser, eller vietnameser vil det være i dag, for å få det billig, til noen få kroner timen. Eller når man til 500 kroner timen, netto kostnad i industrien, 500 kroner per time. Og det er klart, det kan ikke vi leve med. Men hvis roboten gjør jobben, så er det uinteressant. For den roboten, om den står i Kina eller Norge, så koster den akkurat det samme. Så der kan vi konkurrere. Så datamaskinen kan bearbeide informasjon, ubegrenset datamengder, billig. Og hvis du kan beskrive en operasjon eksakt og entydig, så kan den automatiseres. Og det skal vi snakke mye om. Og du kan også da automatisere fysiske operasjoner. Det med roboter ikke er spesielt interessant. Hvis dere kan styre en printer, så kan dere styre en robot. Det er bare en sånn periferienhet. Det betyr at du må liksom holde orden på hvor han er til hver tid, og hva han skal gjøre, og så videre. Men det er i og seg en ganske grei sak. Her er bildet fra mellom verdenskrigene, 1920. Dette er et sånt offentlig kontor i USA. Hva vi ser? Masse, masse folk. Hvorfor er det masse, masse folk? Jo, for de har masse oppgaver. Og hvordan løste man masse oppgaver den gangen? Jo, man ansatte masse folk. Så de måtte kompensere for økt volym og ansette flere folk. I dag så ser ikke vi sånne kontor. Hvorfor ikke det? Datamaskinen gjør jobben. Men lånekassen har ikke 10.000 av ansatte. Vi har dataprogram som gjør det mesteparten av jobben. Hvis du har først utviklet en automatisert løsning, så kan den brukes. Ok, hvis du
Hvis du går fra 100 transaksjoner per dag til 100 millioner, så må du nok kjøpe noe mer servere. Men det er de samme programmene som Russland går. Jeg mener at grunnen til at vi har så mye kjeder i dag, Rema, Kiwi, Ark og så videre, det er det at dels er det markedsføring. Det er klart at hvis du har en liten butikk på hjørnet, så kan ikke du kjøpe reklame på TV2. Men det kan Rema gjøre. Men før i tiden så kunne ikke du administrere 2000 bokhandlere. For det ville bli kaos. De ville ringt til deg, nå trenger vi nye bøker. Du ville løpt omkring og vært helt forvirret. Men i dag har du et program som organiserer innkjøp for én bokhandel, eller én Rema-butikk. Og så ganger du med 2000, så håndterer de innkjøp for 2000 butikker. Så med datamaskinen så blir det mulig å lage kjeder. Og han stakkars lille forhandleren på hjørnet, han må da utvikle sin egen program, bare kjøpe standardprogrammer i den Rema-butikken, alle fordeler. Så disse kjededannelsene er nok også understøttet av datamaskiner. Når vi får tilgang til internett, så kan vi bestille billetter selv, utføre banktjenester selv, skaffe informasjon, hente ned musikk og filmer, handle på nett. Alt det som vi gjør daglig. Bedre brukersnitt åpner for nye tjenester. Jo enklere det blir, jo flere kan gjøre det her. Og der er det fortsatt det skorter på mye. Vi skal gi masse eksempler her på brukersnitt som ikke fungerer. Vi gjør mer og mer selv. Hvorfor det? Jo, fordi at vi er ulønnet. Så det er mye lurer at flypassasjeren håndterer bagasjen sin selv, enn å lønne noen for å gjøre det. Og da forsvinner behovet for mellommenn. Eksempel fra ikke så langt tilbake. Han som gikk og fikk bagasjelappen, skannet bagasjelappen, satt kofferten på båndet, og så koffertene forsvinner ut mens han sto med lappen igjen i hånden. Men han var fra UiO, så det var jo forståelig. Jeg pleier å si hver gang jeg gjør sånne dumme ting, så pleier jeg å si at jeg er professor ved UiO, ikke ved høyskole i Molde. Men du kan gjøre tabber, sant? En som er ansatt gjør ikke den tabben. Og i så fall gjør han bare en gang. Men når vi er litt stresset og skal fyke rundt og gjøre masse sånne ting, så skjer det i det sånne ting. Så vi må nesten ha idiotsikkerhetssystem. Det ideelle var jo selvfølgelig at du bare festet lappen på kofferten og satt kofferten på båndet, og så ble han skannet automatisk mens han gikk forbi, sant? Men her skanner du lappen, så det er egentlig lurt å feste lappen først, så ikke du står igjen med den i hånden. Musikk var på CD-er. En gang i tiden var det på vinylplater. Men det var bare et tilfeldig valg. Det er enklere om vi streamer musikken. Mynter, sedler, trengs ikke lenger. I hvert fall ikke i Norge, det er vi har så god infrastruktur. Så her kan vi egentlig innføre kontantfrie samfunn allerede i dag hvis vi ville. Kort går fra papir til skjerm. Vi har en liten sånn GPS-enhet et eller annet sted, som vi viser kartene. Ikke helt det samme, det er alltid veldig greit med store papirkart når du skal planlegge. Det er ikke like greit å ha det på sånne små skjermer. Men i det vi ser, for fordelen er at når du kommer på den lille skjermen, så kan de også vise posisjonen din med GPS. Regninger, stod det i avisen i går, lørdag, at posten har 40% nedgang i brevomsetning. Og det er selvfølgelig bare begynnelsen. Fordi at nå kommer regninger annet på e-post eller på andre måter, elektroniske måter. Aviser går fra papir til skjermer. Vi skal snakke mer om det etter hvert. Bøker til bits. Dramatiske konsekvenser for alle de som er involvert i disse verdikjedene. Før nyttår hadde vi valgkamp i USA. Obama ville ha change, og Romney ville ha real change. Men de oppdager at det ikke er så lett. Det er vanskelig å endre verden. Men så tar vi datateknologien. Små, fokuserte prosjekt. ARPANET i 1969, så lagde man noe e-postsystem. Det var for at forskere rundt omkring på universiteten i USA kunne sende meldinger til hverandre. Det er da grunnlaget for at Posten nå har mistet 40% av sin omsetning i dag. Det er virkelig change med store bokstaver.
Men det var aldri meningen at de skulle endre verden. Meningen var at de laget bare en liten program som gjør at de kunne bruke seg imellom. Men så spredde det seg ut. Intel laget en mikroprosessor i 1971. Bitt liten datamaskin på en eneste brikke. Og de hadde fått en jobb for et japansk firma lagde kalkulator, og så fant de ut at kanskje vi som et eksperiment, i stedet for å lage den kalkulatoren med masse deler, skal lage den på en brikke. Ideen var å lage en kalkulator, ideen var ikke å revolusjonere verden, men det revolusjonerte jo verden. For det gjør at vi får billige datamaskiner, og kan ha datamaskiner i mobil eller i små enheter. TCP, standard for datakommunikasjon, kom i 1974, det er den vi bruker i dag, i all datakommunikasjon som grunnlaget. Forferdelig viktig. Teknologien er viktig, men standarden er nesten enda viktigere. Det er ingen vits å sitte her med en fantastisk mobiltelefon, og så spør folk hva slags nett er den på. Jo, denne her er på nytt eksperimentelt nett, det kan ikke koble den til her i Norge. Da har ikke du nytt av mobiltelefonen. Så når vi kjøper utenlandske mobiltelefoner, putter inn batterier, putter inn SIM-kortet, og det kommer opp, det er fordi det er laget en standard på forhånd. Så standarder er viktig. Xerox PARC. Xerox har tjent masse penger på kopimaskiner og opprettet et forskningssenter, som da laget en grafisk arbeidsstasjon i 1979. Da var jeg der borte. Og det var en svær enhet. Stor skjerm, men den var grafisk. For før det var alle sånne enheter. De kunne skrive bokstaver. 20 linjer med bokstaver, 80 bokstaver på hver linje. Det var inntil 1979. Da kom Xerox med denne revolusjonerende teknologien som Apple stjal 5 år senere når de lagde Macintoshen sin. Så når Apple snakker om andre etterligner de, så er det et latterlig. For hele grunnlaget for Apple er at de har tatt ideer fra andre. Det er ikke noen moralisering i det. Det er sånn verden er. Vi stjeler av hverandre selvfølgelig. Tim Berners-Lee på CERN i 1990. Hva skulle han gjøre? Jo, han skulle lage et system der alle disse publikasjonene som de lager på etter forskningsinstituttet nede i Genève kunne samles i et stort arkiv. Og så en sånn vitenskapelig publikasjon der du referanser, sant? Du refererer til andre sine arbeider. Og tenkte han, det ville være veldig flott hvis de referansene kunne være i blått, og du kunne klikke på de, så kunne du komme rett til denne artikkel. Og det var det grunnlag for nettet, sånn som vi ser det i dag. Men han hadde et helt klart fokus, men det har endret verden. Dette er jo selvfølgelig veldig artig, for amerikanerne, jeg jobbet i Pittsburgh, jeg har vært der i flere år, rett ved siden av den Carnegie Mellon University, et prestigeuniversitet i USA, og de hadde et svært prosjekt som skulle lage noe liggende til www, men som aldri ble det. Så de var bare så mye fra. Men der tok Europa innesvingen på amerikanerne. Ellers er det selvfølgelig mye her i USA. Men akkurat på det aller største så kan vi takke CERN. Og jeg tror litt av ideen at det var en veldig fri forskningsorganisasjon. Folk fikk lov å jobbe med det de ville. Så når han Tim Berners-Lee kom til sjefen sin og sa, kan jeg bruke noen ressurser på å lage et sånt system? Så sa han, go ahead. Google, første virkelig gode søkemotor 1996. Facebook, ikke første sosiale nett. Men det som kom, jeg tror de var heldige, de kom i 2003, og alle de sosiale nettene som kom foran, de brøt sammen. Enten fordi de ikke håndterte bilder, eller fordi de ikke hadde kapasitet til å håndtere bilder. Men i 2003 begynte serverne å bli såpass sterke, at Facebook klarte å komme i gang. Og så gjorde de en veldig smart ting. De åpnet ett universitet om gangen. På den måten holdt de kontroll med kapasiteten. Så de kunne gi god service til brukerne på Harvard, og etter hvert på universiteten i Texas, og så bort i Kalifornien. Og så 2 år senere, eller 3 år senere i 2006, så åpnet de opp til hele verden. Men da hadde de også penger til å kjøpe nok datakraft. For det er klart det er jo enorme datasenter som skal til, både for å drive Facebook og for å drive Google. Smarttelefonen, nye mobile tjenester, og alt dette endrer verden. Mye mer enn politikerne noen gang har klart å gjøre. Dette har selvfølgelig store konsekvenser på hvordan vi utfører operasjoner, for hvordan vi organiserer samfunnet, for arbeidsplasser, for utdanning, for fritid, for absolutt alt. Hva er det her, pleier å spørre i kontrollpanel? Og så, nei, er det F-16, sier noen. Kanskje litt for enkelt til det. Nei, det her er kontrollpanelet for en kostemaskin.
Så ta den aller enkleste av alle oppgaver. Når Lenin skulle få hele folket i arbeid i 1920, så ga han din kost hver og bare i Kostegaten. I dag så koster vi gaten med en utdannet operatør som sitter oppe i en avansert maskin som koster gaten veldig så effektivt. Så det etter hvert vil det ikke finnes praktiske jobber igjen. Veldig, veldig få. Banker pengestemmer. Hvis du robber en bank i Molde, så finner ikke du mer penger enn det de som jobber der har i lommeboken sin. For banken har ikke lenger penger. De har noen kontanter, men de ligger i minibanken. Jeg vet, hver sommer så ringer NRK og de andre skal ha noen intervju om sånn kontantfritt samfunn, for jeg har skrevet noen rapporter. Og så sier de, men hva med de eldre som ikke har kort og kode? Der sier jeg vel, de eldre uten kort og kode, de kommer til sult ihjel. For det går ikke an å få tak i kontanter uten å ha kort og kode i dag. Men det er ikke verre enn at de eldre lærer å bruke kort med kode. Og de systemene vi har i dag er ganske primitive. Jeg kunne tenke meg et mye enklere system. For eksempel at min gamle mor, når hun går i sin lokale butikk, slipper å bruke kode. Hvorfor i all verden skal man gi kode? Det er jo ingen som ønsker å stjele kortet henne for så å løpe inn på Rema og så kjøpe varer. De vil stjele kortet for å løpe bort i minibanken, sant? Men der kan de forlange kode, men på Rema trenger ikke de forlange kode. Så jeg vil gjerne ha det sånn, og det har vi gjort med en gang. Gått inn på internett og så sagt at nei, fiskebutikken, Rema, bensinstasjonen og så videre, alt er gått til Molde kodefritt. Og så sier jeg maks 5000 per uke. På min risiko, helt i orden. Men da kan du bare trekke kortet, sier det pling, kan du gå. Så kan de andre stå der og lure på hva kode de skulle gi. Og jeg mener det er mye sikrere i dag. I fiskebutikken så kjøper jeg seifilet til 40 kroner, står terminal der nede, det er nesten umulig å skylde den, da må du bøye det ned og stå sånn. Taster du an, hvis noen står bak meg kan de se koden, stjeler kortet på veien ut, løper de inn i fiskebutikken og kjøper mer torsk? Nei, de løper bort i minibanken, sant? Så jeg vil ha kodefritt i fiskebutikken, så ønsker jeg å sperre kortet for minibank, for det bruker jeg aldri. Turistene får ikke veksle valuta i mange norske byer. I Ålesund er det turistkontoret som må ta seg av det. Terminalen i banken flytter hjem til kunden. Vi trenger ikke bankfunksjonærer. Automaten overtar, så vi er på full fart inn i kontantfritt samfunn, noe vi skal snakke mer om senere. Reisebyrå. Vi kjøper billetter selv. Visst nå kan du finne på å bruke reisebyrå hvis du har kompliserte billetter, men så blir systemene bedre, og så takler vi etter hvert det jo. Reisebyrå kommer nok ikke til å overleve på den måten vi har i dag. Det kommer til å bli eventbyrå, det er det helt sikkert. Da du ringer til reisebyrå og sier at vi har tenkt å ta våre 2000 ansatte på en happening, for vi har tjent så mye penger i år. Planlegg det? Ja, det er en oppgave. Men å selge flybilletter og togbilletter, det tror jeg blir færre og færre til. Bombevakter automatiseres. Platebutikkene forsvinner. I Molde har vi ingen platebutikk. Det betyr ikke at musikkinteressen er borte, men det betyr at musikken har funnet en annen representasjonsform. Fotobutikker. Problemet er at de var veldig avhengige av den analoge film. For fremkalling og kopiering var en sikker inntektskilde for fotobutikker. Ok, så blir det her digitalt. De tingene forsvinner. Men de kan fortsatt selge kamera. Men hvor kjøper vi kamera i dag? Jo, du kan gå i fotobutikken og kjøpe kamera. Men du kan også gå på Elkjøp eller Ekspert og kjøpe kamera der. Det blir elektronisk utstyr. Så fotobutikkene sliter nok for å overleve. Fotografer møter konkurranse. Ja, men det å ta bilder er det samme som før. Nei, det er ikke det. For nå har du fått så mye bedre kamera. Jeg lager sånn turbøker sammen med kamerat, og han har det med å sitte der og stille inn kameraet. Men jeg setter på A og trykker av gårde. Og det er veldig sjeldent at hans bilder er bedre enn mine. Han har også begynt å sette kamera på A og trykke i vei. Du skal være god som fotograf på en sånn vanlig bilde utendørs og konkurrere med automatikken.
selv om du kan stille blandeåpninger aldri så mye som du vil. Og det som skjer er at mange tar bilder, bildene ligges på nett, koster 10 kroner stykker. Og det fotografer sier at før hadde jeg en interskilde, jeg solgte bilder fra arkivet mitt. Men nå går jo folk på nett og finner det bildet. Enten finner du det gratis, eller så kjøper du for 10 kroner. Sånne bilder her, de stjeler jeg. For jeg bruker det i en forelesning her. Sånt. Hvis jeg skulle brukt det her i et eller annet kommersielt som skulle produsere, så måtte du få lov å få tak i eieren. Men sånn sier han skal ha 10 000 kroner, så sier du glem det, jeg kan ta et sånt bilde selv, eller finne det billig et annet sted. Og på Flickr og alle disse fotodatabasene, så er det ofte 10 kroner det snakker om. Og avisen gjør det. Du ser mer og mer i avisen når de bruker sånne illustrasjonsfoto, så bruker de fra sånne databaser. For det er billig. Bokhandlere trues av billige bøker på nett, og ikke minst av e-bøker. I England halvert antall bokhandlere på 7 år. 600 byer i England har ingen bokhandel. Nå er norske bokhandler forsøker å ha bredere vareaspekter, men det er klart at det er tøft å tjene penger på bøker i dag. Nå er selvfølgelig, som jeg sier her, det er en viss forskjell på musikk og bøker. Sånne ting må dere være klar over, skal vi tenke på senere. For en musikk, enten du får det på en vinylplate, CD eller streaming, så må du ha en eller annen dings for å få lyd ut av den der platen. Du kan ikke holde platen opp til øret og høre på musikken. Men, hvis man har valgt å få den her som papirbok, så kan man lese denne her. Så det er en forskjell. Så denne her boken her, kommer med sin egen leser, som her tilfeldigvis er papir. Men det er en ganske god leser. Høykvalitetsleser. Men den er tung da. Og en del andre må sendes i posten, og en del andre ulemper. Så derfor tar det mye lengre tid før vi får elektroniske bøker, enn det tok å gå fra CD til streaming av musikk. Jeg leser masse bøker på en sånn Kindle-bokleser, og den har jo da sånn elektronisk blekk, veldig behagelig skjerm, men det er sort-hvitt og lite format. Og det går fint for bøker som er sort-hvitt og lite format, men ikke for andre typer bøker. Men det er ikke alle bøker som tjenger. Så kom tilbake til den, med sånn Amazon-dings, og Amazon er som alltid 100% geniale. Jeg bare tenker på at de lagde en bokskyer i Norge, og der måtte du ha passord på bokskyer, og så kjøpte du en bok, så viser jeg at den var fra DAM. Da måtte du ha passord fra DAM, og det var et annet passordsystem der. Du kunne ikke bruke det samme passordet for å laste ned den boken. Det var komplett håpløst. Hva gjør Amazon? Jeg har en Kindle. Jeg lå nå i fjor sommer på strandstolen på Kreta og leste en bok. Siste side, jeg trenger en ny bok. Jo, da trykker du buy. Trykker du 2-3 bokstaver så du husker fra titelen. Finner du boken. Kjøper den. 2 sekunder. Så har du den. Du har ikke reist deg fra strandstolen en gang. Så de er altså lastet ned via et eller annet nett, så jeg ikke vet hva det er for noe. Sannsynligvis et mobilnett. Men det har Amazon ordnet for meg. Jeg trenger ikke gi noe passord, jeg trenger ikke gi noe brukernavn eller kreditkort eller noe som helst. Jeg har gitt én gang for alle. Jeg sitter og leser Dagens Næringsliv, så anbefaler de en bok. Trykker i noen knapptaster der, trykker buy, kjøp boken. Det er genialt, for det er så utrolig enkelt. Og hvis vi først snakker om enkle ting, hvordan ser Google sin søkeboks ut? Sånn. Enklere kan det ikke gjøres. Det er ikke enkelt, det er enormt komplekst det som ligger bakom. Kan de skal tolke ditt søkeord og lage et søk. Men kompleksiteten er skjult for brukerne. Det er fremtiden. Avanserte, komplekse, smarte løsninger som dumme brukere kan bruke uten å gjøre feil. Og vi alle dumme brukere, jeg blir irritert over nettsider, for jeg gidder ikke lese alt som står der, jeg bare taster i vei i full fart. Så kjøper du 5 mobiltelefoner i stedet for en, altså. Jeg ser det heldigvis når jeg skal betale at det er noe galt. Men det er fordi de har dårlig brukergrensesnitt. Ja, det her er en ganske kjent film for 10 år siden, Tom Hanks og Meg Ryan. Ideen er, hun eier en bitte liten søt bokhandel. Han har den store bokhandlerkjeden. Den konkurrerer ut den lille bokhandelen. Det er hele sånn bakgrunnen for den der romansen her. I dag
kunne ikke vist denne filmen. Hvorfor det? Jo, for den store bokhandelen. Altså, bokhandlerkjeden har konkurrert ut den lille bokhandelen. Internett har konkurrert ut bokhandlerkjeden. Så til og med eventyrene må vi skrive om. Små detaljer. Her er forslag til det der APA-formatet, for hva vi skal gi en referanse. Sant? Forfatter, årstal, titel, hvordan det står henne, hva slags tidsskrift, volume 11, side 201-222. Dette er en standard måte å gi en referanse på. Men, sidenummer, hva er det for noe? Sidenummer, ja. Sidenummer 284 eksisterer her. Men når man bor på Kindle, hva slags sidenummer? Det finnes ikke noe sidenummer på en Kindle. Du kan selvfølgelig si Kindle page nummer 2284, men det kan hende du har lyst til litt større bokstaver, da blir den boken din på 2000 sider i stedet for 500 sider. Alle områder påvirkes. Arkitekter for eksempel bruker 3D-programmer veldig mye. Jeg spør folk, finnes denne hytten? Svaret er, altså det er to muligheter. Enten har de bygd hytten på denne tomten, tatt et bilde av revet hytten og bygd en ny, for ned at neste side i brosjuren viser en ny hytte på samme tomt. Eller så er det her en 3D-presentasjon. Jeg jobber med firma som lager lugarer for skip, blant annet det møtet skal i dag. Og der kan vi spørre oss, finnes denne lugaren her? Du ser jo den, men den finnes ikke. Den er generert. Og vi vil gi verktøy til kundene som vi skal se litt på etter hvert, der kundene kan sitte og endre på ting her, så får de hele tiden se resultatet. Og så når de på en måte har tatt et bilde av den lugaren de vil ha, så kan vi bygge den. Før så, hvis du var nyutdannet arkitekt, så fikk du en tegnebrett og besittende borti der. Og så kom sjefen og sa, du, vi holder på å tegne denne høyblokken her på 90 etasjer. Kan ikke du tegne inn vinduene? Og da hadde du jobb for 2 år fremme. I dag finnes det ikke nyutdannet arkitekter som gjør sånn jobber, for det gjør datamaskin. Så arkitektene genererer skissene, datamaskin fyller ut. Så noen sier, du, denne veggen der bør vi kunne flytte en halv meter til venstre. Ja, så flytter du veggen en halv meter til venstre. Da vil datamaskinen flytte alle ledninger som gikk i veggen. Alle rør, alle stikkontakter, alt sammen. Alt vil datamaskinen ordne. Og så lurer du på, vil taket dette ned hvis vi nå belaster det så mye? Det vil datamaskinen kunne fortelle deg. Det er jo alle styrkeberegningene. Så problemet med som arkitekt i dag, så har du fått et hyre effektivt verktøy, men ulempen er at det trengs færre arkitekter. Så en arkitekt i dag kan gjøre det samme som 10 eller 100 gjorde for 20 år siden. Og så dessverre så kan de også gjøre jobben bedre i dag enn for 100 år siden, eller for 10 år siden. Juss, annet eksempel. I forbindelse med store rettssaker som vi ofte har i USA, da, så er det snakk om å gå gjennom titusener, millioner av dokumenter. Før var det nyutdannede jurister som fikk den litt kjedelige jobben. I dag analyserer de med dataprogram. Fordelen går mye hurtigere, og på mange måter sikrere. Så de går gjennom for å finne de relevante dokumentene. Det er klart at til syvende og sist, en arkitekt leser de relevante dokumentene. Altså en jurist, mener jeg. Men datamaskinen finner de frem. Juristene. Altså trenger du færre jurister. Det er kanskje lurt at dere ikke valgte å studere juss. Nei, det er alltid behov for. I juss er det snakk om tolkning av lov og regler. Den tolkningen må også utføres av mennesker. Men også der kan ting effektiviseres. For 5 år siden var børsmegler et stjerneyrke. Veldig godt betalt. Nå er de fleste sagt opp, på 5 år. Det som skjer er at før, hva gjorde børsmeglerne? De kjøpte og omsatte aksjer.
Så Statoil kunne si vi ønsker å kjøpe 20% i det selskapet der, så ga de oppdraget til en bank eller et meglerfirma som satte sine folk på å kjøpe aksjer. Sant? Uten å kjøpe alt for mange, slik at folk oppdaget at her var noen ute etter aksjer, så kursen gikk opp. Masse telefoner, masse ringning, masse handler. I dag sier man til datamaskinen vi skal opp 20% i det firmaet. Vi har lyst til å betale gjennomsnittsprisene og sånt. Så gjør datamaskinen jobben, for jobben er formalisert, eksakt beskrevet. Det har alltid vært noe i børsmegler igjen. Noen skal tilrettelegge emisjoner, sant? Det gjelder å pynte på et selskap så folk vil putte penger i det og sånne ting. Det kan ikke datamaskinen gjøre. Men det rutinepreget del av jobben, den er borte. Og altså trenger de mye færre folk. Så nå legger bankene ned sine meglerkontor. Undervisning. Det er ikke sikkert at jeg står her om 10 år. Nei, det er ganske sikkert at jeg ikke står her om 10 år. Men nå får vi sånne Massive Open Online Courses, MOOCs, som det kameraet er et lite eksempel på. Altså, vi legger forelesningene ut på nett, tilgjengelig for alle, eller tilgjengelig for de som har betalt kursavgift. Vi har øvingsoppgaver på nett, eksamener på nett, og kan få kursbevis. MIT, Stanford, alle de prestigeuniversitetene har store opplegg her. I tillegg er det masse private firmaer, Coursera, Udacity, andre, som er inn på dette markedet. For noen får du kursbevis, for noen får du også studiepoeng. Og så sier folk, ja, men det, hvis du ikke får studiepoeng, så er det ikke så mye verd. Vel, hva hvis du i ditt firma ansetter en inder som har gått masse sånne online kurs, så tenker du, ja, vi kan jo gi en prøveansettelse på 3 måneder. Og så viser jeg at han fungerer utmerket. Det er ikke sikkert at du spør om grad for Harvard eller Universitetet i Oslo eller Høgskole i Molde neste gang. Da kan jeg tenke, ja, men de kursene der virket jo for han, så virker de kanskje for andre også. Så det kan hende du endrer hele markedet. Det er selvfølgelig et problem som folk ikke snakker om, det er motivasjon. Altså, en ting å sitte her og høre på meg, det kan være ille nok. Men å sitte hjemme og se på den videoen, det kommer til å bli enda kjedeligere. Og hvis du da sitter hjemme, ikke i et studiemiljø, så er det nok svært så krevende. Du skal ha høy motivasjon. Men det er klart, hvis alternativet er å gi etter kyr, en fattig stakker ned i India, og det er det eneste tilbud du har til å ta utdanning, da er du kanskje motivert godt nok. Men for oss dekadente i den vestlige verden, så kan det hende at det skorter litt på motivasjon. Men det er helt sikkert tro at det kommer inn i undervisningen som tillegg. Nå skal jeg gi et kurs i programmering, 12:15 i dag. Og da skal vi bruke Microsoft Access som verktøy. Og hadde det vært in the old days, så ville jeg gitt en del eksempler på hva vi brukte Access. Det gidder jeg ikke nå. Hvorfor ikke det? For det finnes uendelig med videoer på YouTube. Så hvis du vil lære, kan du opprette en tabell i Access, kan du opprette skjema, kan du starte Access, gå til YouTube. Video på video. Hvorfor skal jeg lage de samme videoene om igjen? Det blir helt sikkert endringen. At om 10 år, så vil dere få video. Åja, skal du ta det kurset? Nei, det er det spesielt. Da må du regne med å ha forelesninger på video. Eller vil dere vite mer om dette emnet her, så er forelesningen på video. Og kanskje jobber vi mer sammen på prosjekter og oppgaver, og så vil forelesningene bli tatt av nettet. Det kan hende. Så vi får se litt på det. Det blir spennende, for det er liksom nå det er i starten, og ingen vet hvordan dette kommer til å gå. Men det vi vet er at hver gang det kommer til ny teknologi til nå, så man spådde at denne teknologien skulle få enorm innflytelse på undervisning. Når Tandberg kom med sine båndopptakere på 60-tallet, så kjøpte alle skoler språklaboratorium, for nå skulle det bli så lett å lære seg engelsk og fransk og tysk og spansk, ved å bare sette seg ned, ta på høretelefonene og høre på denne teipen. Men sånn gikk det ikke. Og når CD-en kom, så sa de, oi, nå kan du putte alt kursmateriale på CD-en, og nå kommer jeg til å revolusjonere kursundervisen. Men det samme når internett kom. Og det er mulig å ta ingeniører og masse andre på distansundervisning, det har det alltid vært siden krigen i Norge, men det har vært 2-3% som har gjort det. Så spørsmålet er, vil det fortsatt være 2-3% som gjør det her, eller vil det her revolusjonere undervisning? Jeg kjøpte en del bøker, jeg har en sånn stabel på kontoret mitt som jeg enda ikke har fått lest,
om akkurat det. Jeg skal holde foredrag for noe lektorlaget her på årsmøtet senere i høst. Så jeg tenkte jeg måtte sette meg inn i det. Og noen sier enorme vyer, og andre mer skeptisk. Da har jeg gått 4 minutter av tiden. Vi fortsetter på en torsdag, ikke det er 7:45. Og fra nå av så er mandag også 7:45. Så da skal vi fortsette her. Vi skal ta flere eksempler. Og så begynner vi på selve boken etter hvert. Da